denne filmen her var skummel. Og takk til dere tre her som ville bli med. Og takk til dere som ser på, for at dere bruker litt tid på kanalen for å se på videoer. Ja, og gjerne skriv i kommentarfeltet hva dere skal være på Halloween. Ha det! Ha det!